Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag så skal vi smake på det som er oppe i den esken her. Munchpack. Jeg stemmer for at vi begynner med den her, fordi at jeg har absolutt ikke lyst til å smake på den. Det her er Torku Favorimo Coco. Og jeg har nå lastet med appen, så da kan vi finne ut hvor den er fra og sånn. Hvis dere ikke har sett at vi åpner den boksen her, så linker vi videoen under, så kan dere se at vi åpner og finner ut hva som er i esken. Den er fra... Hei hvor det går. Her da. Tyrkia er den fra. Jaha! Og det er da en moist cake som er fylt med banansaus. Altså moist da, hvorfor i alle dager må du bruke det ordet da? Altså, det... Jeg trodde det var to kaker her, men det var bare en, jo. Han ser som et hundebein! Den ser da sånn ut. Altså... Åh, nei! Altså, han lukter jo ikke godt. Nei, altså, vondt. Ja, men det lukter som falsk greie. Ja, ja, men... Ok. Unnskyld, det kommer med moist, my ass. Den her var noe av det tørreste jeg har smakt noen gang. Den var ikke så gjerne, da. Altså, banankremen var ikke sånn kjempe... Han tok liksom ikke over. Altså, det er ikke favoritten min, liksom, men... Altså... Den var ikke så gjerne som jeg trodde, men den var veldig, veldig tørr. Ja, det tørre, det tok liksom over hele greia. Jeg må... Da skal vi gå for jalapeno-chipsen her. Jeg merker at det var dumt av meg å drikke opp all drikka mi nå før vi spiste det sterke. Og vi bruker appen, og den her er fra Canada. Det ser ut som helt vanlig potetgull. Lukter som helt vanlig potetgull. Det lukter faktisk ikke så veldig sterkt. Det var litt smakløst. For noe som skal liksom være så sterkt. Ja, kanskje det kommer litt etter hvert. Vi får vente og se. Nei. Det sier liksom ikke sånn, boom, og så er det der. Nei, altså jeg trodde det at siden potetgullet var så smakløs som det var, så trodde jeg det at det kom til å slå mot meg, og det kom til å liksom angre veldig på hva jeg nettopp sa. Men, altså... Altså, sweet and spicy. Ja, sweet, men ikke så veldig spicy. Ikke spicy i det hele tatt, spør du meg. Så det var litt skuffende ting, egentlig. Vi går over til noe som mest sannsynligvis ikke kommer til å være skuffende, og det er Sour Neon Worms. Da tar vi fram appen. Og de er fra... Det må være USA. Ja, jeg tror det. Tyrkia! Så det må ikke være USA. Så det må ikke være noen ting, egentlig. Jeg tror det her kommer til å være godt. Ja, altså, jeg tror vi har smakt noe lignende av det her før. Jeg tror vi fikk noe lignende i den... La oss jo være helt ærlig. Det ser ut som sædceller. Ja. De var gode. Sånn som der vingummi, surt, sånn som de colaflaskene som er lyserosa og lyserosa. Ja, sånn helt vanlig, sånn surt godteri-ting. Ja. Har vi to ting igjen? Vi går for den her, det er Pejoy. Pejoy! Chocolate-filled biscuit sticks. De er fra, den appen her er genial. Det er bare sånn at jeg har sagt. De er fra Japan. De kommer da i en sånn liten pose. Pose? Det er viktig å ha. Det er pose, flue! Alle er knekta fordi jeg prøvde å åpne pose. Altså, det her er liksom bare sånn... Det kan se ut som saltstenger, bare at de er hulig inni, så der er det sjokolade. Jeg fant den her igjen. Å ja da. Dette her er min type mat, holdt opp. Det er ikke mat da, men... Japan, good job. Siste er de her. Det er Oodles. Tiny, tangy, fruity chews. Og igjen, går som hakka møkk her. De er fra Kina, ja. Skal vi se. Wow! Ja. Altså, det kommer til å være umulig å vise dere. Ja, jeg...
Det må se ut sånn. Lys. Ok da. Nam-nam. Den matcher skjorta di. De her var skikkelig gode. Men skal det bli tyggegummi? Jeg tror det her var favoritten min, jeg. Ta litt til, jeg. Det var det vi fikk, eller det var det vi smakte på denne runden her. Trykk liker hvis dere liker de videoene her, og abonner for å få med dere hva vi får i Munchpakken neste måned. Takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!